Listen, Grace, it's over. My new Excellence Creme by L'Oreal Paris has everything I've wished for. It's even better than my ex. Hair color. Ny formel beriket med hyaluronsyre. For synlig bedre hårkvalitet enn før farging. Dekker grå hår 100% og gir fyldigere farge. My new Excellence Creme by L'Oreal Paris. I'm worth it.